jeg synes Star Wars, og det kan koste deg med den slags. Men jeg var ikke i New York på tidlig 80-tall. Da hang jeg rundt på Årvoll, eller Nydalen, rundt omkring I Oslo nordøst. Så New York for meg var veldig, veldig, veldig fjernt, så jeg må ta historien fra mitt perspektiv. Og så, før jeg glemmer det, jeg vil gjerne ha innspill fra dere der ute. Så hvis det et underveis, at dere føler behov for, eller har et spørsmål, eller har lyst til å si noe I forbindelse med noe av det jeg sier, bare gi meg en liten god gammeldags håndsopprekning, så skal vi prøve å... Fordi det ikke nødvendig jeg som skal sitte og ha en sånn lang times monolog til dere. Jeg vil gjerne involvere dere og prate om ting som dere også er på å prate om. Hei! Sikker? Ja! Se hele tiden! Fuck you! I'm out of it now. Ok, vi kan ta en sånn kjapp hip-hop-history fra mitt perspektiv, som jeg har oppfattet det. Det ikke én sannhet I hip-hop, det ikke én sannhet I livet heller, men det like mange sannheter som vi individer. Så dette min lille versjon. New York på 60-tallet. Jeg har lyst til å se det I en sosial-politisk sammenheng, og jeg har lyst til å prate litt om hvorfor hip-hop-kulturen oppstod. For til fordel fra en del andre fenomener og kulturer som konstruert av noen med baktanker, så hiphop en kultur som oppstått. Det ingen som konstruert den. Ved et eller annet tidspunkt så var det en del mennesker som satte ting sammen og ga ting navn, men selve kulturen den kom fra et sted. Og den kom fra, tror jeg, et vanskelig samfunn I New York, hvis vi prater om for eksempel bydel Bronx I New York, som en utrolig stor bydel, og en utrolig kulturelt variert bydel, så var det ikke noe kult å bo I Bronx på 70-tallet, tidlig 70-tall. Altså, man kan liksom se dette her på dokumentaret, men hvis du prater med gutta som bodde på en måte de stedene der, så det en virkelighet som som på en måte mer hører hjemme i helt andre steder av verden enn I USA, som liksom skal være land of the free. Men når man putter mange mennesker oppå hverandre, alle fattige, veldig mange arbeidsløse, og man lager projects, mange byggeblokker, rett og slett byggekomplekser, hvor man putter folk oppå hverandre hele tiden. Gjerne mange har ikke jobb, som sagt, og mange har ikke mange måter å hente seg på I samfunnet. Da får du en ganske sånn trykket feeling som New York selvfølgelig på 70-tallet var, og det det. Den der enda, selv om Giuliani blant annet og andre politikere har prøvd å rydde opp og få til å se pent ut I New York, men bare går man tilbake til 90-tallet, tidlig 90-tall, første gang jeg var I New York, liksom går ut på Times Square, som I dag en turistmagnet. Da var det liksom flere horer og crackheads enn det var på en måte turister for 20 år siden. Så det har skjedd mye på overflaten I New York, men det har ikke skjedd så mye I samfunnet som sånn, det skjønner jo alle. På 70-tallet, så det, og dette skal vi høre mer om, I hvert fall fra... We wanna talk about the 70s? Yeah, I'm gonna go through 67 up until... From 67? Yeah, I'm gonna take it from the black space. Definitely. So from the black space, which was one of the infamous... En av de berykta gjengene fra New York som Afrika Bambaataa var sentral på. De ble jo... Sakte men sikkert til Zulu Nation på etter en ganske god lang overgang som vi sikkert skal høre mer om etter hvert. Jeg skal komme litt på Norge. I Norge så kom jo selvfølgelig hiphop-kultur på tidlig 80-tall. Jeg husker jeg tror jeg var kanskje 11. Hei! Nei, jeg tror jeg kanskje var 11 og sånn da jeg så Star Wars, en fantastisk film. Hvis dere ikke har sett en film som heter Star Wars, så den bedre enn alle Star Wars til sammen. Og den andre om graffiti I New York på slutten av 70-tallet, tidlig 80-tallet.
Det var det som gjorde at jeg følte at det her var et eller annet som pratet til meg. Jeg kommer fra en helt vanlig arbeiderklassefamilie i Oslo. Helt vanlig type arbeiderstrøk. Hvor man kommer fra og jobber på spikerverket og kommer på en måte fra en sånn hva heter det, industriell greie. Der Stavanger så her, folkens. Det til og med den der 20-årsjubileumsutgaven, eller 25-års, med sånne ekstra intervjuer med writeren nå, 20 år etterpå. Jævlig interessant for sånne nerds som meg. Jeg har stilt meg spørsmålet i etterkant. Hva er det som vi får en 11-12 år gammel norsk vanlig gutt til å synes at mellom, når han åpner kjeften, så er det the truth, så det er sannhet som kommer ut av munnen hans. Og dette her var jo på en tid selvfølgelig, obviously, lenge før internett og mobiltelefoner og sånne ting. Man var helt avhengig av at ting skulle være på TV, eller at man måtte finne det på annen måte. Det kan vi prate mer om senere, men det har jo vært sånn. Jeg vet ikke hvor mange som på en måte, på tidlig 80-tallet var det sånn, fikk snusen i en av som skulle til New York, eller London, eller Paris, eller et eller annet sted, storby. Men da var det liksom smørbrødliste med skiver som skulle vi prøve å få tak i en av dem. Du må ta på radioen, du vet. Vi var sultefora på den tiden der, på 80-tallet før internett kommer. Nå får du liksom kastet ting etter deg, får liksom... Det er for mye musikk på harddisken min, så jeg trenger betalt for noen ting før, så var det helt motsatt. Og det er også viktig i forhold til hiphop-utvikling å se hvordan den har preget livet, og hvordan livet har preget hiphop. Jeg startet med litt musikk til det som var her tidlig, så fikk dere med et par gode James Brown-låter, et par skikkelig flotte. James Brown, vi kan ikke prate med om hiphop uten å nevne James Brown. Det er han som... rett og slett fant opp rytmestrukturen vi bruker i all vestlig pop slags musikk, alt som innbefatter alt fra egentlig rock til house og alt innimellom, og rap selvfølgelig, og popmusikk. Han fant en ny måte å telle takter på. Dette kan dere gå og studere for dere selv, men la meg bare konstatere veldig kjapt at hadde ikke vært James Brown, så hadde det ikke vært hiphop. Ingenting. Null rapmusikk. Så hvis dere ikke kan deres James Brown, så finnes det hull i kunnskapsrekka her. Veldig viktig å høre på James Brown, særlig fra 68 til 74-5. Har vi et spørsmål? Ja, jeg har en liten kommentar. Ja. James Brown sa jo blant annet til Snoop Dogg, altså lenge du var soul i det. Ja, det synes jeg er veldig, tydeligvis et veldig godt greie. Og soul, vi kan prate litt om det, fordi det er jo den direkte overgangen fra James Brown til rapmusikk, det er jo soul. Selvfølgelig, det er rytmikken, og det er på en måte å tenke rytme på. Men når alt kommer til alt, så bygger alt på en grunnleggende forståelse av at musikk skal ha sjel. Hvis ikke det har sjel og ikke formidler en stemning, hvis det ikke formidler noen følelser, og hvis det da ikke heller er innovativt eller interessant og noe som kan være bra for hjernen, da er det meningsløst. Så lager man musikk som har vært lagd før, for eksempel, ikke lag musikk. Gjør noe annet i stedet for. Gå en tur, mal et bilde, finn på noe. Det er ikke noe vits å på en måte repetere ting som har vært. Og det er en av de grunnleggende hiphop-regler. Jeg er ikke så veldig glad i regler, fordi det er så vanskelig å på en måte holde seg innenfor de rammene de gir. Men noen regler innen hiphop har vi, og den aller viktigste, den er at det er ikke lov å kopiere andre. Det er ikke lov å bite. Det var en god gammel 80-tals-70-tals regel, som er i ferd med å bli litt uaktuell.
Kids i dag ikke så opptatt av det. Og da prater jeg generelt. Selvfølgelig, de kidsa som ikke opptatt av det, de sitter mest sannsynligvis ikke i det rommet her. Så jeg blir liksom som den der læreren som kjefter på alle som kom til prøven, i stedet for å kjefte på de som ikke kom. Da står man liksom. Så det blir litt sånn, men ok, sikkert all right. Hvor var jeg nå? Hva sa jeg akkurat nå? Dere følger ikke med, skjønner du? Biting, bra. Og biting, hvor, det vi kan ta det derfra. Biting det en ting som har gått, det har blitt på mote igjen. I dag så det lov, nesten, ikke for hos alle, men det hos veldig mange lov å på en måte lage en låt som høres ut som Big Sean. Jeg synes en ny Big Sean album, men det var fett. Jeg er på å lage sånn musikk. Ok, vi hører på den. Og så var den biten. Fett, ok, vi prøver å lage noe sånn. Det mange som jobber på den måten i dag. Beatmaker i dag kan komme og produsere beats, ja. Det her en beat, den har jeg... Den basert på Track Queen-beaten. For eksempel. Det helt normalt i dag. Well, 15 years ago, you get punched in the face if you do some shit like that. It's definitely whack. Ja, det verdiløst, fordi kopimaskiner, det har vi jo. Det lager Xerox. De greier det. Du trenger ikke gjøre det. Så ingen som lager musikk trenger det. Så, men hvorfor gjør folk det? Hvorfor biter man? Hvorfor gjør man det? Og hva som har tillatt noen å tukle med systemet her? For det det som har skjedd. Og da kommer vi inn på kommersielle hensyn og hiphop som går fra undergrunns og til å være, i hvert fall i Europa, en helt klar motkultur til å bli en mainstream kultur. Akkurat når det skjedde, det vanskelig å putte fingeren på, men vi hadde i hvert fall den første bølgen. Jeg slanget på motebølgen i kanskje litt tidlig ute der, men fortsatt den samme bølgen som inneholdt Beat Street, filmen, Star Wars som vi nevnte, Wildstyle, alle disse filmene, og liksom med Rocksteady Crew, og hvor, altså, breaking, graffiti, og musikken ble satt i en sammenheng, og vi fikk vite at det her var hiphop, og vi synes jo alle som var 12 år i 1983 at det her er livet. Det er ikke det mutter og fatter livet som er livet. Jeg skal ikke jobbe og lage speaker. Skal jeg lage speaker i 45 år, og skal jeg sitte og tjene 300 kroner i måneden etter det, og da jobber jeg 45 år, skjønner du, mens det sitter noen folk og eier den fabrikken og blir superrike. Det fungerer ikke for meg, og det instinktivt tror jeg og min, mange i min generasjon skjønte allerede på 70-tallet at det må finnes en annen type liv enn det vanlige, det formaterte livet. Og verden er formatert. Hvis jeg trodde verden var formatert på 70-80-tallet, så er jeg i hvert fall 100% sikker på at i 2015 så har man faen meg nesten ikke muligheter til å gjøre noen ting. Altså, du blir født inn i et eller annet, rett på barnehage, mutter og fatter må jobbe, begge to hele tiden, dritstressa, skal komme og hente deg sånn litt for sent, sånn 4:30 på barnehagen, rett hjem, lage en kjapp middag av det du har, dritsliten, sure, og så det kanskje en eller annen helg som du opplever, du vet, litt grann frihet, men ellers er det sånn resten, det er mapped out, så det er på en måte formatert ferdig, livet er klart til å bare begynne å leve. Eneste problemet er at det er ingen individualitet igjen, det er ingenting igjen for mennesket. Så vi sitter og lager et samfunn som ikke er det beste for oss mennesker. Og nå begynner det å fylle seg opp her, og det er bra. Vi lager et samfunn som er bedre, det gagner et system. Det er noen få mennesker som selvfølgelig har masse glede av den type formatering, men det er bare så jævla få av dem. Fordi de aller fleste mennesker, de får ikke noe særlig glede av luksusjolter og private fly og sånne ting. Det er ikke sånne ting som vi kan deale med.
og ikke får egentlig sjansen til å løpe av livet, mest sannsynlig. Så hele den formaterte verden, den litt skummel, synes jeg. Jeg tror det litt viktig at de som unge I dag, og heldigvis så alle her yngre enn meg, håper jeg. Ja, bra. Jeg håper at en del av dere ved et eller annet tidspunkt begynner å stille sterkere krav til folk, begynner å si fra om ting som ikke dere, som ikke dere trenger å være en del av. Samfunnet har masse ting, mange ting som du liksom skal gjøre, mange unaturlige ting. For meg det unaturlig å stå på klokka 7 om morgenen og gå på en landfabrikk og lage spiker I 8 timer. Det unaturlig. Jeg tror ikke jeg født til å gjøre det. Jeg tror ingen av dere født til det heller. Men så har vi kommet opp I denne situasjonen her. Og hvordan kommer vi oss ut av en sånn type situasjon? Det faktisk det at alle dere må være med. Og det liksom god gammeldags grasrotnivå. Man må begynne å prate med hverandre. Man nødt til å begynne å bry seg mer om de folka du kan prate med. De som du ser eye to eye med. Som litt I samme verden. Fordi hvis jeg sitter og prater med noen som på en måte, de jeg gikk på skole med da. Jeg gikk på Grefsen skole, så jeg gikk på en skole som var på en måte en klasse opp I forhold til hvordan jeg bodde, og jeg flyttet rett inn på skolen. Så de hadde på en måte sin egen kultur, men hvis jeg sitter og prater sånn jeg prater til dere nå, med noen som gikk I klassen min, kanskje minus to personer, så tror de tror det flippet. De tror det blitt clean, gæren. Ja, nå det bare, nå det sinnssyke hus neste, liksom, her det for mange progressive ideer. Og sånn har store deler av verden faktisk blitt da, at det ikke, I dag, så det lov å kopiere andre, det lov å bite, det lov å være ond mot andre, så lenge du tjener nok penger selv, da det helt greit. Men det ikke lov å si fra, ja, vet du hva, hvis du ser noen for eksempel kjipe mot en jente på byen, et eller annet sånt. Det nesten ikke lov å si fra hvis du ikke liker noe som blir gjort. Det ikke lov å si fra I dag. Folk dårlige til å si fra, synes jeg. Fordi, blant annet tror jeg at folk, det en kamp om eksistensen. Vi lever I Norge, så de fleste av oss får mat, om ikke hver dag, så I hvert fall det. Får nok mat I løpet av en uke til at du greier å holde deg levende. Ikke noe problem. Men det en kamp for den mer eksistensielle delen av oss, den delen av oss som vil være en person, og som vil synes, og som vil kommunisere med andre, og som vil bidra med noe. Så da vi så hypp på å være med og hevde oss I enkelte situasjoner at vi svelger en eller annen kamel. Dette bare min helt personlige mening om dette her, og sikkert bare kvarte sannheten, hvis vi så heldig. Men det så viktig for folk da, å være en del av verden, føle at de en del, og gjerne hevde seg. Alle vil helst være kjendiser. Det jo det aller beste. Det jo dritfett. Så det helt synssykt at noen kjenner en ansiktet ditt. Ja, så kult det nok ikke. Og de fleste kjendiser, som jeg sier til alle unga mine, de aller fleste kjendiser tullinger. De idioter. Ja, det en sans jeg satt I der, så jeg bare klarte det. Unge mine bare, nei, hva med liksom, nei. Hvis man ikke idiot, så blir man idiot av å være kjendis. Fordi du blir behandlet som en idiot. Du blir ikke stilt krav til på samme måte som andre normale, ordentlige mennesker. Og man ender veldig fort, dette gjelder jo absolutt ikke alle, men det gjelder nesten alle. Og du ender opp med det, så blir det en slags bortsett drittunge som på en måte, det bare den der, du blir så avhengig av den type oppmerksomhet da, at når bølgedalene på vei nedover, og det skjer jo absolutt alle kjendiser I hele verden, så blir det vanskelig å takle. Kjendiseri, veldig dårlig for menneskelig utvikling. Også det dårlig for musikk. Vet du, det blir ikke mye fokus på musikk hvis du skal stå og sminke deg hele tiden. Særlig ikke hvis du gutt. Det tar så lang tid, vet du. Jeg har ikke teknikken med deg. Det ikke naturlig. Unaturlig igjen.
Så den mainstream delen av hiphop, det veldig litt å klage da, men det ikke som om ikke jeg danset til ABBA når jeg var 5 år gammel heller. Eller har hørt på popmusikk. Det ikke som om ikke Treacherous 3 tok toner og linjer og melodier fra Hall & Oates eller whatever was playing on the radio at that time. Altså, vi har en god tradisjon i Norge i rap, i hiphop, for å bruke popkultur til vår egen fordel på en annen måte. Så det veldig, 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 veldig mange popreferanser i tidlig rapmusikk, og det det i rapmusikk i dag. Forskjellen bare at i dag så jo på en måte folk så kåte da, på å bli kjendiser og bli artister, at de lager nesten hva slags drittmusikk som det mulig å sette sammen, liksom. Fordi at de tror at det her går til å funke, skjønner du? Vi lager en teknolåt, og så rapper vi på den, det går til å bli dritfett! Nei, det gjør jo ikke det. Men selv om noen andre har den ideen. Så det blir sånn, det en sånn desperate måte, forsøk på liksom å lage popmusikk. Og ingenting flauere enn en poplåt som ikke funker. Det flaut nok når det funker, skjønner du? Så når det ikke funker, da det bare flaut. Bare flaut. Og så har vi den andre siden av hiphop som har vokst fram siden 80-tallet, men som særlig fikk tyngde på 90-tallet. Hvor det var en sånn undergrunns-type hiphop-bevegelse som jeg oppfatter vel at flere her er på en måte knyttet til, litt. På 90-tallet så husker jeg det var så mye prat om hiphop og tre eller fire elementer, faen hvor mange det egentlig er, og de der grunnleggende greiene. Og min generasjon, som da allerede hadde holdt på å lage musikk kanskje i 10-15 år, vi var liksom, følte vi hadde gjort oss litt ferdig med å prate om å spraye graffiti, prate om fat laces eller whatever the fuck, for oss så ble det overfladisk. Det ble på en måte sell out for oss. Det ble en overfladisk greie som sånn, det her, det blir som å sitte og rappe om at himmelen blå liksom, og vannet vått. Det selvfølgelig ting hvis du har holdt på med det i 10-15 år, liksom. Men man fikk på, vi var litt tidligere ute der, så hopen, på en måte den store hiphop-crowden som kom på hele 90-tallet, særlig mot slutten der, og så begynte å på en måte, leve etter de gode, gammeldagse verdiene. De følte også, jeg og mange rundt meg, at det er ikke oss det hele. Vi følte oss ikke hjemme der. Følte at det er hiphop-crowden, og det var jo bare dritt der. Det var kanskje 15-20 år siden, så siden det har det også skjedd mye, og jeg føler at vi har fått en god bunke mennesker som har holdt på med ting lenge, som har kanskje en fot i hver leir, som ikke er redd for å på en måte prøve musikalske eller annerledes ting, eller progressive ting. Fordi hvis man ikke er progressiv innen hiphop, og det er enten du sprayer, eller hører på musikk, eller danser, eller selvfølgelig lager musikk, rapper eller hva som helst, hvis du ikke er progressiv, hvis du ikke finner på noe nytt, slutt med det. It's a fucking waste of time. Og jeg sier ikke for å være slem, og jeg sier ikke for at misforstommet, det finnes mange dårlige rappere som jeg kanskje synes er ganske dårlige, men som fortsatt har livets rett. Fordi de kommer med noe nytt, de kommer med et unikt, ærlig perspektiv. Jeg mener ikke at alle skal ikke være verdensmestre i å rappe før de begynner å rappe. Så det er ikke skillsa det er noe galt med hos enkelte. Det er bare man begynner på feil sted. Alle begynner med å kopiere noe. Jeg gjorde i hvert fall det, og alle jeg kjenner. Alle av de folkene som er de råeste, enten er rappere, eller writer, eller b-boys, eller hva som helst. Selvfølgelig begynner vi noe med, vi er nødt til å se på noe. Hvordan faen skal vi gjøre det, liksom? Hvorfor er vi hypp på å gjøre det helt da? Jeg var hypp på breaker, fordi jeg så Crazy Legs i Flashdance, eller hva det var for å liksom, dro en liten moonwalk der, og bare, åh.
For den satt bra, liksom vanskelig å fri seg fra den tanken der da, i timene og ukene etter man så den filmen. Så men samtidig viktig, jeg vil ikke være Crazy Legs. I hvert fall ikke, altså, jeg vil ikke være noen andre. Og det tror jeg viktig å dyrke den der individuelle stemmen vi alle har, og så må vi tro og tørre på oss selv, eller tørre å tro på oss selv, nok til at man tør å ta hele kulturen litt videre. Musikken må tas videre. Piser må bli, vet, hvis man ikke kommer med noe nytt der, hva vitsen liksom? Grafitt litt annerledes, for du kan forstå det også. Grisebombe hele byen med verdens styggeste tank, så du king uansett, liksom. You just up. Så du vet, det er fint, det er vanskelig å sitte og lage masse regler inni på. Så det beste er nok bare om man har en ren samvittighet og gjør det man på en måte. Man prøver å se litt inni seg selv. Hva er jeg virkelig? Am I built for this? Er det det her jeg skal drive med? Kanskje jeg skal pakke spiker på spikerverket i stedet for? Nei, eller det finnes jo andre, heldigvis andre muligheter for en del i hvert fall. Men bra å tenke gjennom det. For eksempel, jeg begynte å rappe da jeg passerte 40. Og før det så var det bare her og der, bare noen gutta dyttet meg inn i boksen, eller noen var for fulle. Kanskje det var jeg som var det også. Det var bare en sånn lekegreie, men jeg følte da jeg var 40, da fikk jeg den selvtilliten som man trenger. Til at jeg greier å bidra med noe før det, så tenkte jeg, ok, jeg kan godt rappe, men ikke blir jeg bedre enn de fleste rundt meg, og ikke har jeg noe substansielt å si. Det var bare en av de to tingene der som forandret seg da jeg ble 40, og det var at nå har jeg noe å si. Skills er fortsatt mediocre, men jeg har i hvert fall ting å melde, og jeg har også noen som hører på meg. Så da bestemte jeg for å begynne å melde litt ting på den måten. Det er ikke alt som er like mye sens i dag. Sikkert og rett. Hvordan er det på tid nå? Jeg vil også rekke en del, og nå kan du begynne å tenke på noen spørsmål. Det er veldig hyggelig om det kommer noen ting vi kan prate om. Liksom på grunnlag av noe av det dere har å si, så jeg kommer til å åpne for noen spørsmål ganske snart. Skal bare se om det noen sinnssyke ting som jeg ikke har pratet om. Det er det altså. Garantert. Nei, det er greit. Vi begynner på spørsmål. Folkens, er det noen som har, eller kanskje perspektivet, trenger ikke være spørsmål, ikke som jeg sitter her som et fucking orakel, og det har vi internett for allikevel, så. Men det går an å komme med et perspektiv. Er det noen som har noe å si i forhold til noe av det jeg har pratet om her? Yes, sir? Er det den de lagde en av, eller var det den? Ja, er den ute? Er det ikke bare en av? Det er ikke råd å kjøpe. 5 millioner dollar, ja. Ja, det hadde vært Risa-produksjonen fra 1993, kanskje. 2003, altså, jeg elsker jo Risa, han er bare en jævla bra fyr, men nei, det er et veldig spesielt prosjekt. Jeg liker det, det har et snev av progresjon i seg, bare for at man prøver å gjøre noe helt annet, limitere det. Det er liksom litt å gå bakover, men det er klart, hvis man går bakover sånn her, så er det jo fett, tror jeg. Noen ganger å gå bakover, og det er kult, også. Andre perspektiver, andre som har noe vi kan diskutere, komme til bunns i. Eller kommentarer på så langt. Yes, sir? Det her med å si fra, og at det ikke blir godkjent lenger. Ja. Men hvis man gjør det, tror du de da vurderer om det var enkel nok løsning for dem, eller? Tror du det hjelper? Hvis man presenterer en løsning? Eller må man være sånn FRP, sånn liksom løsninger, sånn piss i buksa, hvis det kaldt, aktig? Da tror jeg helt annet, hvis noen vil si til meg, hvorfor jeg ikke skal gjøre noe, ja. Ja, men det er mer ansvar,
mer hvis enkeltindividet og det på si og skal få lov til å utvikle seg uavhengig av type store selskaper, det corporations som sitter og styrer livet vårt, folkens. Hvis dere ikke har oppfattet det enda, så det greit å... en kjedelig sannhet, men det jo sånn, sånn verden lagt opp den vestlige verden per i dag. Det lov å si fra mot sånne også. Det går ikke an å prate med corporations og si at kan dere være snill og gjøre sånn i stedet for. Kjedelig funker, tror jeg. Men presentere flere løsninger. Absolutt med på det. Absolutt med på det. Andre perspektiver på det? Det kommer seg etter hvert. Hva sa du? Så lenge det kommer seg etter hvert. Det kommer seg etter hvert? Ja. Ja, jo, men jeg helt enig. Jeg helt enig, fordi det jo sånn, hvis du har 6 milliarder mennesker på et sted, og ingen tør å åpne kjeften og si det som skal sies, hvis det en som begynner å si et eller annet, så vil det bre seg utover. Hva sier du? Har du drukket alkohol i dag? Jeg hører så dårlig, skjønner du. Jeg hører dårlig fra før, altså. Kjøres mye, alt for mye diskant. Men andre ting før vi skal legge ned. Vi hadde jo ganske hyggelig sammen her, så jeg synes vi skal holde på litt til. Yes, sir. Er det en fremtid for norske rappere, fra mitt perspektiv? Det her er viktig, fordi at det går tilbake til flere ting som jeg pratet om litt tidligere i dag. Når du hører, altså rap, det vi alle enige om at det en uttrykksform, en måte å uttrykke seg på. Ikke sant? Det kunst. Det mange andre ting, men det en uttrykksform først. Hvis du ikke har noe uttrykke, fin på noe annet. Lag på musikk. Det tror jeg ikke si noen ting. Helt klart. Så det en uttrykksform. Og når man adapterer en uttrykksform som kommer fra en helt annen kultur, en amerikansk, sort amerikansk kultur, så annerledes som det kan få blitt av hvit, norsk, mainstream kultur. Da blir det jævlig vanskelig å på en måte ta på seg den maska, så du ser ut som KRS. Fortsatt det høres ikke ut som han, og du presenterer ikke ideer som han heller, og du har ikke den følelsen. Og det synes jeg vi har... Naturlig nok så blir det mye av det på et land som... For alle som ikke New York, de gjorde det samme i LA. De hadde sin fri på det liksom, men veldig mye av det. Tidlig LA-hiphop, det liksom blodkopi. Av New York. Og så blir det, så har det også blitt i Norge. Derfor så det litt vanskelig å si at vi har en lysende, sinnssyk fremtid. Men jeg synes at med at folk begynte å switche til norsk, og rappe på norsk, det gjorde jævlig mye, synes jeg. Det var en super boost. Jeg så ikke det komme. Absolutt. Til de pionerene som der tross av alt det jeg sa på den tiden, jeg var bare der slutt med det her. Ikke noe pizza, skal du rappe pizza til, skal du rappe ute til lunsj, er det det? Come on, man. Altså, grunnen til at vi ikke rappet på norsk tidligere, det var jo fordi at rap, med en gang rap kom, så ble det brukt til sånn kommersiell type ting. Det var sånn breakdance i sin 1984, det var break, sjokolade, det var liksom sånn, alt, det var liksom 12 Oslo-mesterskap i breaking i 1984, det ble bare så jævla mye av det, så folk ble drittlei etter en stund, så ble det sånn der, ok, det jojo-greiene der, det vi ferdig med. Siden vi i Stavanger, skal bare en liten anekdote, for jeg var på Ellen Cool J og Public Enemy-konsert i 1987 på Rockefeller i Oslo. Første gangen de var i byen, selvfølgelig. En stor begivenhet som vi måtte få med oss alle gutta. Så vi gikk jo dit, det var det verste møtestedet for hiphopere. Den ene kvelden, fordi i Oslo i 1987, det var ikke lett å finne likesinnede, for å si sånn, det var ikke det. Bare lage en blogg liksom, og så kom folk. Så
Vi møtte noen folk der, blant annet møtte jeg Leo og PJ fra Bolt Warhead og fra X-Ray Posse, veldig, veldig tidlig norsk, fantastisk rap-duo. Men jeg møtte også en fyr fra Stavanger, en liten sånn crew fra Stavanger. Og så drev vi, jeg hadde kanskje ikke breaket på et år eller sånt, for det breaking var liksom ikke det. Men så var noen av gutta som hadde fortsatt litt, så var det sånn, var litt breaking der, og flere løp rundt der, og Chuck D stod så skummelt ut, og Professor Griff øvde på å marsjere. Men det var bra. Så kommer det noen sånne der, kommer vi prate med noen folk fra Stavanger, ikke for å være løp fra Stavanger, mot dere, men det var hele avfølgelig, for de var sånn der, breaker du enda? Du ikke ferdig med det? Du ikke ferdig med breaking? Skår du? Da var vi bare, ok, håp for Norge. Det blir vanskelig å få et generelt håp for Norge når du starter på den måten der. Men for å avslutte det ekstremt lange svaret mitt på det korte spørsmålet, så synes jeg at norsk rap blir bedre og bedre. Alle norske rappere blir jo ikke bedre og bedre, men det popper opp en her og en der som har livets rett, som har et nytt perspektiv å komme med, og som virkelig har noe unikt da. Og jeg har jo med meg en fyr i dag også, så til Oscar Blesson, som den siste filmen jeg har signet og begynt å jobbe med. Og bare for å ta han som et helt greit eksempel, sånn, det en fyr som jeg kan dra til studio til Harry Fraud i New York, og så kan jeg spille låten, han skal være stolt, for å si, this is kid. Fuck with your own, and why people. Så han kan være stolt av, for jeg vet at han har en egen, unik perspektiv, og han, he can stand on his own two feet, he can hold his own ground. Kjøp! Ja, det interessant. Jeg kjenner jo ikke på det lokalmiljøet så bra her, så at jeg kanskje ikke vet så godt akkurat hva Tore Pank prater om på radioprogrammet sitt, for det har jeg ikke hørt. Siste helgen, da ser du han, i hvert fall på lørdag. Jo, men det interessant det du sier, for at også særlig i norsk sammenheng, jeg skal prøve å være litt kjappere enn det jeg mor og Igor gammel, så bare bear with me. Men i forhold til det å passe inn, fordi hiphop-miljø, i hvert fall fra 80- og 90-tallet, særlig i Norge, Skandinavia, til Europa, var mange små klikker. Altså i Oslo på 80-tallet, det var 50 stykker som holdt på liksom, det var ikke noe særlig mer, altså. Maks 100 liksom. Du kjente alle, og det blir en sånn type homogent miljø. Og da blir det ofte sånn at da det ikke noe kult, du får ikke innpass der hvis du ikke helt sånn som dem heller. Så skal du være politisk korrekt på deres premisser da. Og hvem de? Det kanskje ikke sånn som deg. Og det tror jeg litt sånn som han føler seg bak deg, for at og da må du gjøre din egen greie. Og du må stå for det jeg sier da. Du må stå for det du sier, selvfølgelig. Og hvis du elsker å skyte med M60, og det det du driver med liksom ute i skaven her, på helgene, så kan du helt klart lage musikk om det, hvis det det som inspirerer deg. Hvis du ute i skaven og skyter med M60 på mennesker hver helg, så litt mer betenkt.
Da tror jeg du må tenke gjennom hva du driver med først, og så tenke på musikken. Er det min? Nei, nei, nei. Han var jo gammel tagger også, for øvrig. Taper deg en tagger, for øvrig. Nei, altså... Jeg sier fittesteiker av og til også, og det ikke nødvendigvis et pent ord, men innimellom det nødvendig. Jeg veldig klar på at jeg mener jo at alle... Jeg mener at du bidrar nå hvis du lager en låt om noe du har greie på. Du vet hvor mange kuler det går inn I klippet på 1.60 der, og du har liksom full kontroll. Du kan lage en fet låt om det. Det ikke sikkert du kan lage en fet låt om... type mer politisk korrekt virkelighet, som kanskje ikke du kjenner så godt til. Så da må du gjøre det du gjør. Selvfølgelig, det rettferdig du gjør jo ikke. Altså, hvis en fyr lager en låt om å voldta en dame, ja, noen synes det like ok som det du synes nå skytte med Martin på stol. Jeg liker ingen av delene. Hvis det som lager en låt om det, så rettferdig gjør ikke det han prater om, bare for at det blir kunst, selv om låten sinnssyk. Rich on the quad, men... var det han? Jo. Jeg bruker det bare... Du var nødt til å se de større linjene her når jeg prater om det, for jeg kjenner jo ikke deg, ikke sant? Men jeg mener at man skal uttrykke seg selv. Det det viktigste. Andre ting? Ikke sant? För ja, vi tar oss där. Oskar blev så. Ingen. Ja, många. Ja. Vad är ditt önske för oss som har popmiljö här ute? Vad är ditt bästa förslag till oss? Vad kan vi göra så utan att bajsa så mycket och inte sitta på det? Har du liksom sånt, gör det, gå så, gå sen. Alltså först så vill jag säga att det dere gjør her, med den festivalen her, det også en ting som trengs å gjøres. Det en veldig, veldig, veldig bra greie, og det krever sitt for dere som ikke har arrangert en konsert eller en festival før. Så kan dere gå og takke de som driver å holde på her, for det ligger noen timer bra. Da kan alltid man få den lønnen man føler man fortjener, eller andre føler man fortjener heller. Så ildsjeler, altså folk som har en annen motivasjon enn penger, det mennesker jeg liker. De andre blir vanskelig å like for meg. Men samtidig, altså sånn, hiphop må være i alle, det i alle kommersielle sammenhenger, I organisasjoner, typen, vi overalt. Jeg tror det handler bare om at det må være lov å si fra litt mer. Bare, nei, vet du, jeg likte ikke den låten. Jeg synes det høres som future. Du prøver å være future. Det gir meg ingenting I hjertet mitt, liksom. Jeg hører hva du gjør, og det bra skrudd, liksom, men jeg liker det ikke. Sånne ting må jeg lov å si mer av, uten at folk catch feelings, liksom, på sånne ting. Så det, og I seg selv, hvis man gjør noe som du virkelig har trua på, det derfor du gjør det. Ingen andre, du gjør det ikke for at mor og faren din sier du skal gjøre det, eller fordi du skal bli rik, eller fordi at du hypp på den dama der, eller altså, det ting som forankret I deg selv. Jo mer man gjør og bruker hjertet I samsvar med hjernen, hvis du greier å gjøre det, jeg jobber med saken, da tror jeg det noe mer detaljert enn det kan jeg ikke være, men bare å gjøre ting med arrangere en konsert med, hvis du synes det en rapper I byen her som rå, men han får ikke når du digger han M60-sjefen, så han den råeste men han får ikke noe play vel, gå hjelp ja.
Hvorfor skal alle da være rappere, eller DJs, eller beatmakere? Det ingen som vil promotere dritten. Det ingen som vil ta businessen. Det ingen som vil henge opp plakater. Det ingen som vil lage sånne greier som det her. Det lett å være rapper, liksom. Gjør noe annet. Alle kan være rappere. Heldigvis. Jævla kjekke. Og det jeg har å si for I dag, nei, det ikke, fordi nå kommer det til. Aktive mennesker. Det gjør at det hiphop miljøet blir større og større. Definitivt, men vær glad du ikke lever I Arendal, da. Fordi dere har tross alt eksplosiv... Hvilken annen by I Norge det som har en fast hiphop-festival? Det? Hva heter det? Nei, jeg tror ikke det noe faste sånn på det nivå som eksplosivt har blitt. Beard Gang, sa du noe? Nei? Nei, det ikke hiphop-festival I Stavanger. Ja, det? Nei. Nei, det ikke. Ikke. Nei. Oppå heia der. Så, nei, det jo ikke New York her, men samtidig. Definitivt. Både organiserte events dritbra, veldig bra. Men vi trenger også ting som mer uorganiserte, som han kompisen som kommer neste lørdag på torget der, som dere får se. Og som for eksempel, I morgen skal jeg spille på en klubb. Hva heter det klubben her på leit? Alf Werner. I morgen skal jeg spille på en klubb, og jeg har skjønt etter hvert at den klubben, det var ikke akkurat eksplosiv, for å si det sånn. Så en ting man kan gjøre da, det å dytte inn så mange hiphopere man kan I en type mainstream-klubb, og se hva som skjer. Yes. Det tenk om det. La oss gjøre det nå. Nå ses vi I morgen. Da jeg ferdig. Vi har pratet alt for lenge. Leir din egen stemme. Tusen takk for meg, og tusen takk til alle de som har skjedd til Stavanger. Det er fantastisk bra. Tusen takk.